Ja, da er vi på veggeldagen. Masse folk. Her. Skal på taket på brandbilen. Håper assistanse fra brandfolket. Skal se om vi kan komme oss ned. Det er masse brandsutstyr. Ja, hvem er vi har her? Det er Gjermund Notrolt, jeg er brandsjef i kommunen. Du, hva er det som foregår i dag? Hva er det som foregår i dag? Ja, det er veggeldagen i dag, og vi er her med utstyret vårt for å vise fram sikkerheten og beredskapen kommunen har på dette området. Vi har mange hyttefolk, og vi treffes gjerne her. Vi skriver her ut en nødplakat til folk som er interessert i det. Ja, det er mange biler. Ja, mange. Hvor mange biler har du da? Vi har tre biler. Ja. Men bak her, hvilken bil er det? Det er tankbil. Okay. Den har 10 000 liter vann. Ja. Og så har du en her? Det er den første utrykningsbilen vår. Den har 3 000 liter vann. Og den har også røykeutstyr. Ja. Tilhenger? Tilhenger, ja. Ja. Flere tilhenger utstyr. Hvor mange er dere i brandkorpset? Jeg er 16. Ok. Navnet ditt er? Jan Toverud. Ja, varabrandsjef i kommunen. Ja. Trenger dere så mye utstyr i kommunen? Ja, vi trenger så mye, og kanskje enda mer, for vi får flere og flere spesialoppgaver. Ja. Og da trenger vi utstyr til de oppgavene. Det er mange hytter, eller? Mange hytter. Vi har vel et par tusen hytter, ikke det? Jo, jeg tenker et par tusen hytter. Ja, par tusen hytter. Ja, ok. Ja. Ja. Så vi trenger det. Ja. Trafikkulykker, branner, boligbranner, førstehjelp, første responder. Det trengs. Trengs. Ja. Dette er utstyr og sikkert mye mer. Mm. Jeg må ta en tur rundt videre og kikke. Det må vi gjøre. Og så sier jeg takk for hjelpen for oversiktsbildet. Bare hyggelig. Ja, fin hjelp, takk skal du ha. Bare hyggelig, ja. Skal vi se. Her har vi en kar. God dag. Hei. Hvem er du? Jeg er Pertur Halvorsen. Du, hva skjer her i dag? Det er veggeldagen. Ja, det er veggeldagen. I dag er altså 17. august. Ja. 2013. Har vi jobbet på i 8 år? 8 år. Har det vært mange besøkende i dag? Ja, kjempebra. Ja. Så blir vi med oss selv? Er det noe å se på der da? Ja, det er jo spesielt kold for. Ja, du serverer mat på Veggeli Værtshus. Ja, jeg er jo også i brandløsen og sitter i styret i Veggeli Vell, så okay. Det er litt alt mulig. Ja, både i brandløsen og... Sitter i styret i Veggeli Vell, ja, så arrangerer det. Ja. Før så var det jo... Fritidsmarkedet som arrangerte, så nå har det gått over til mer etter Veggeli Vell, ja. Som er med på å arrangere, for det ble litt... For fritidsmarkedet er jo egentlig de forretningene som er rundt her. Ja. Det er Veggeli Handel. Ja, det er bare som ligger borte der, ikke det? Ja. Ja. Også er det Nullastuene, som er ved siden der. Ja. Også er det Texaco. Mhm. Også er det Bakeri, også er det Værtshuset. Ja. Værtshuset, det er her. Ja. Her er det uteplass. Ja. Måste servering. Ja, det er fullt der. Ja. Med bevilgning også, da? Ja, selvfølgelig. Ja. Dagens reklame. Ja, ja. Ja, men du... Nå blir min å se. Ja, ja, ja. Og du har all by på. Sikkert veldig bra. Nå går vi inn. Dette er mye folk. En sånn buffet da. Buffet? Med mye spekemat. Vi graver jo fisk selv, og graver jo kjøtt selv. Og, ok. Og, så serves på hver veggeldag. Ja, det er buffet da. Ja. Artig. Det er mye folk. Ja, det har vært veldig bra. Ja. Hvor mange pleier å være her i løpet av et år? Par hundre i hvert fall. Ja. Så skal vi gå ut? Ja. Kikke. For å få deg til å bli med og vise rundt.
Ja, det det kø. Det en sånn inn der, så bør jeg kikke på. Ja, det det. Det det. Hvis vi går ned til vannet eller noe sånt da? Hva synes du den er? Det ikke ratt på den. Nei, det en... Jeg dresser inn. Inspeksjonsvogn på jernbanen. Ja. Ja. Den er litt morsom. Ja, artig. Så det sitter masse unger her. Ja. Det det. Ja. Det hvis vi tar en tur bort til på noen av steinene her. Ja. Skal vi se. Se om det noen folk her da. Er det noen folk her, tror du? Ja, det jo folk. Jeg tenkte på han Heitmann, han kan altså ikke fortelle om noe. Han kan prate for seg, vet du. Ja. Han representerer da i Rolla kommune, da. Rolla kommune? Rolla kommune, hvor ligger det? Rolla kommune ligger midt i Numedalen, 6 mil nord for, 5-6 mil nord for Kongsberg. Ja. Hjertet av Numedalen. Ja. Riktig. Du, hva foregår her? Hvilke stein har du? Vi har en stand for Rolla kommune for omstillingsarbeidet i Rolla for å komme i prat med folk om hva folk tenker om utviklingsarbeidet lokalt. Ja. Jeg ser noen sånne oversiktsbilder på veggen der, hva er det? Vi jobber med stedsutvikling både for Rolla og Veggli tettsteder. Ja. Så vi har laget sentrumsplaner for Rolla og Veggli. Så det er liksom illustrasjon av hvordan både Rollag-sentrum og Veggli-sentrum kan bli i løpet av noen år. Så Rolla kommune er under utvikling? Vi jobber med utvikling i Rolla kommune, og vi mener vi skal klare å snu utviklingen og skape flere arbeidsplasser og øke folketallet også. Vi mener vi har gode planer og forutsetninger for det. Strategien for den stikkordet for den strategien? Nei, så målet er flere arbeidsplasser og flere innbyggere. Ja. Og vi jobber med næringsutvikling og skape arbeidsplasser. Vi jobber med bolyst, altså vi jobber for å lage flere boliger lokalt. Og vi jobber med stedsutvikling sånn at det skal bli triveligere både for lokalbefolkning og for turister og hyttefolk å bruke mer tid i sentrum.